I det forrige dokumentet så, så vi på hvordan vi kunne lage et skjema for å endre informasjonen om et blad. Nå ser vi på det dokumentet vi kommer til etter å ha trykket på Endre. Så her, som vanlig, så må vi sjekke om knappen har blitt trykket, altså om Endre-knappen har blitt trykket, og det gjør vi med isset-funksjonen i en if-setning. Så hvis knappen har blitt trykket, så kobler vi oss til databasen og henter ut informasjonen fra skjemaet. Så da henter vi blad-ID-en fra post blad-ID, som ble sendt med fra feltet som vi ikke kunne endre på. Og så får vi det nye bladnavnet, som lå i feltet hvor vi kunne endre bladnavnet. Deretter skriver vi en spørring. For å endre i tabellen blad, bladnavnet til det nye bladnavnet, where blad-ID er lik blad-ID. Det er viktig å ha med where, ellers så endrer vi alle radene i tabellen. Og så sjekker vi om spørringen lot seg kjøre. Hvis den gjorde det, så skriver vi ut. Hvis spørringen fungerte, så skriver vi ut en beskjed om det, der vi har med selve spørringen. Hvis spørringen ikke fungerte, så skriver vi ut en liten feilmelding, der vi også har med spørringen, og feilmeldingen fra koblingsobjektet. Så da kan vi prøve å skrive inn et eller annet i feltet bladnavn og trykke på endre. Da får vi beskjed om at spørringen ble gjennomført. Og hvis vi nå går tilbake til det forrige dokumentet, så kan vi se at navnet på bladet Nemi har forandret seg. Vi kan trykke på endre igjen, endre det tilbake til Nemi, trykke på endre, spørringen ble gjennomført, og i det opprinnelige dokumentet nå, så vil vi se at bladet igjen heter Nemi.